Hei, takk for alle spørsmål dere har sendt oss. Det har vært en fantastisk uke for Steigan.no. Jeg burde vel også rette en varm takk til faktisk NO, VG, Morgenblad, Dagblad og andre som har sørget for at vi har doblet lesertallet vårt de siste dagene og fått mange hundre nye følgere og likere på Facebook. Godt jobba, folkens. Nå til første spørsmål som vi har fått tilsendt. Og det dreier seg om følgende. Hva synes du Russland burde gjort i stedet for å invadere? Var det i det hele tatt noen diplomatiske kanaler som fremdeles sto åpne? Som leserne vil være kjent med, så advarte vi mot denne krigen på forhånd, og vi tok avstand fra denne invasjonen fra første dag. Vi beklager at det ble krig. Det var helt unødvendig. Fordi Russland hadde stilt en del krav til NATO og USA om sikkerhetsgarantier, om garantier om at Ukraina ikke skulle bli med i NATO, at de ikke skulle ha masseødeleggelsesvåpen og tilsvarende. Og USA bare lo av dem, for å si det rett ut. De avviste totalt dette, og så gikk det som det gikk. Du spør om det hadde vært mulig å unngå. Nå har jo ikke jeg noe innsyn i hvordan man tenker i Russland. Men det jeg har skjønt er at for russerne er dette et eksistensielt spørsmål. Altså de ser det sånn at hvis USA får plassert masseødeleggelsesvåpen, atomvåpen med høyhastighetsmissiler i Ukraina, så er Moskva bare 5 minutter unna, og da er Russlands liv i fare. Det er sånn Russland ser det. Kunne de ha gjort noe annet? Jeg ville tro det, men nå har ikke jeg innsikt i hva man hadde av virkemidler. Det var helt opplagt at i utgangspunktet var både Tyskland og Frankrike, som er parter i Minsk-avtalen, mot denne opptrappingen, men de har litt å si i NATO. Og der amerikanerne har invadert et land, så har de gjerne gjennomført et teater på forhånd. Nå sier ikke jeg at russerne skal gjøre det, men hvis alle husker påstanden fra Colin Powell i FN i 2003 om at Irak hadde masseødeleggelsesvåpen, det var ikke det sant. Men det skapte en verdensopinion for den forferdelige krigen som USA gjennomførte. Det var også en stor verdensopinion mot, men USA ga et inntrykk av at de hadde et folkerettslig grunnlag. Da Norge og NATO gikk til krig mot Libya, så fanns det jo ikke filla av folkerettslig grunnlag. Man bare bomba et land i stykker. Russerne gjorde lite for å vise at de hadde en casus belli. Det vi nå, altså en grunn til krig. Det vi nå vet i etterkant er at russerne visste at Ukraina hadde kjemiske våpen. De visste at Ukraina ønsket å skaffe seg atomvåpen. Og de visste at det var satt opp en stor styrke for å kanskje invadere opprørsrepublikkene i Donbass. Jeg vil tro, uten at jeg vet det, at det har vært mulig for Russland å utnytte alle disse tre punktene for å begrunne sin posisjon. Dessuten så er jo, man snakker om russisk desinformasjon, og den finnes jo. Men i forhold til NATO og Vesten, så er det jo rene amatørene. Så russerne tapte propagandakrigen, i hvert fall i den engelsktalende, eller ikke den engelsktalende verden, men den atlantiske verden, USA, Storbritannia, Europa og Australia, New Zealand, det var omtrent det. Resten av verden så ikke sånn på det. Det ser tilsynelatende ut som at vi får to oppadkommende verdensordner. En vestlig verdensorden ledet av USA, og en multipolar østlig verdensorden med blant annet Kina, Russland og India. Hva mener du er forholdet mellom disse, og hvorvidt planene er at disse slås sammen til en verdensorden som et ledd i The Great Reset?
Det du kom med der er et veldig interessant spørsmål. Jeg må innrømme at jeg har sett at det har kommet en god stund. Vi har jo sett hvordan Kina i løpet av det siste tiåret har nådd opp til og etter hvert gått forbi USA som økonomisk stormakt, industrielt, teknologisk, handelsmessig og på stadig flere områder. Sånn at det var jo bare et tidsspørsmål. Og det som USA og Vesten nå har gjort med disse drakoniske sanksjonene, da må man jo si at de har lagd ris til egen bak. De har jo tvunget Russland til å gjøre det Russland har nølt med å gjøre, nemlig å knytte rubelen til gasseksport og til gull. Dermed oppstår det en gullrubel som kan brukes i verdenshandel, og som også da blir knyttet til yuan-systemet, yuan renminbi, det kinesiske systemet. Dette er jo forberedt gjennom år, og hvis dere leser Steigan.no, så vil dere si at vi har mange artikler om kinesernes alternativ til SWIFT, altså dette banksystemet, russernes alternativ, hvordan de har forberedt dette. Og nå knytter altså russerne sin valuta til gull og gass, og dermed gikk rubelen rett i været igjen etter at den hadde vært i fritt fall etter invasjonen. Så det som skjer nå er at det oppstår en yuan-rubel pluss et eller annet zone i det globale sør, og så oppstår det da, eller det har jo allerede vært lenge naturligvis, en dollar-eurozone i vest. Men som Michael Houston viser i en artikkel Michael Hudson viser i en artikkel vi har publisert i dag, så det som skjer på vestlig side er jo at dollaren knuser euro. Så det er ikke sånn at det er godt vennskap og vel forlikt på den vestlige siden. Amerikanerne tvinger europeerne til å ikke importere russisk olje og gass og andre produkter, mens amerikanerne og europeerne også pisser på dem etterpå. Det er en sånn, viser en sånn arroganse overfor sine såkalt allierte, hvilket viser at denne krigen, den er også en krig mot Tyskland, den er også en krig mot Europa. Du spør om disse to økonomiske systemene vil smelte sammen igjen, og nevne Great Reset. Jeg ser veldig små muligheter for at de kan smelte sammen. Fordi fra USAs side handler dette om en verdenskrig, om å nedkjempe Kina. Og de ser for seg et perspektiv ut på 2035-2040-tallet for å nedkjempe den nye rivalen sin. Og det finnes en masse dokumenter på dette her, som vi også har presentert i Steigan.no. Som kjent så bruker jo vi originalkilder i den grad de helt tatt finnes. Så vi har brukt da Atlantic Council, vi har brukt CIA, vi har brukt disse forskjellige Brookings Institute og så videre, som viser hva de planlegger å gjøre for å nedkjempe aksen Russland-Kina. Og det er Kina som er hovedfienden. Da de planla denne krigen, amerikanerne har planlagt denne krigen, bare vær klar over det. Da de planla denne krigen, så skrev de i sine planer, nettopp publisert, det har vi også publisert fra US State Department, et sammendrag av disse planene, så sa de at først må de isolere Russland for å kunne gå på Kina. Og det de holder på med nå er å blodtappe Russland. De ønsker å bruke Afghanistan-modellen i Ukraina. De ønsker å kjempe mot Russland til siste ukrainer. Derfor sier de nei til Zelenskyj hvis han ønsker å gjøre noe kompromiss med russerne. Fordi de ønsker krig. De ønsker at flere ukrainere skal dø, at flere russere skal dø, at Europas økonomi skal gå til helvete, sånn at amerikanerne kommer inn på toppen av haugen.
Og jeg ser ikke noe for meg at Klaus Schwab og hans gjeng i Davos skal kunne gjøre noe med det. The Great Reset er en plan de har, men den er ikke systemet. Det vi her ser er et systemsammenbrudd. Det er det amerikansk dominerte verdenssystemet som bryter sammen, og et nytt system som vokser opp. Og som jeg har skrevet i en artikkel en stund tilbake, det gjør vondt når imperier brister. Og det er det vi opplever nå. Hvilken betydning har dagens krigstilstander på den allerede økende sosiale krise for verdens fattige land, at vår beviselig nytteløse og feilslåtte bistandspolitikk gjennom tiår gjør nøden endeløs og uopprettelig, så lenge vår hjelp tilpasses og underkastes verdenspolitikken med USA i førersetet på alle plan? Dette er også et vesentlig og stort spørsmål. Og for å ta det siste først, så ville det gjort verden en stor tjeneste om norske bistandspolitikken hadde blitt nedlagt. Den gjør ingen nytte for seg. Den er skadelig fra A til Å. Den er med på å tvinge folk og land til underutvikling. Samtidig som den sikrer privilegierte systemer, både for byråkrater og for vestlige selskaper. Det er noe det. Hva gjør dette med verdenssituasjonen? Da vil jeg gå tilbake til august 2019. For da hadde finanskapitalen innsett at det var en kjempemessig finanskrise under oppseiling. Og de behandlet en plan fra BlackRock som gikk ut på at de skulle gå mye, mye lenger enn de gjorde i finanskrisa i 2010. Det de gjorde i 2010, det var at sentralbankene, blant annet amerikanske Fed, trykte penger, kan du si, såkalt kvantitative lettelser. Men de hadde kommet til at det var ikke nok denne gangen. Nå hadde de kjørt nullrentepolitikk i 10 år, og det hadde ikke hjulpet. Det hadde ikke blitt noen realinvesteringer, det hadde ikke blitt noen vekst i realøkonomien. Så for å på en måte sparke i gang systemet, som de mente da, og redde finanskapitalen, så sa BlackRock, denne gangen må vi gå direkte. Og det det betydde var, en, forsyne seg med nytrykte penger fra sentralbankene, skapt av ren luft, og gå rett på nasjonalbankene og forsyne seg av statsbudsjettene. Men hvordan skulle de få forsyne seg av statsbudsjettene? Da skriver BlackRock, til det trengs det en krise som er så omfattende at folk vil akseptere det. Og den kom, og den kalles covid-19. Gjennom covid-19 så ble, og nedstengningene, som jo ikke har noen ting med å hindre et virus å gjøre, så ble landenes økonomi ødelagt. Millioner, hundrevis av millioner ble drevet ut i arbeidsløshet og nød. 1,6 milliarder barn ble nektet skolegang. Altså det var en ødeleggelse av verdensøkonomien som tilsvarer en verdenskrig. Og dette var da for å kanalisere titalls tusen milliarder dollar fra statsbudsjettene over til finanskapitalen. Og dette har da ført til en kjempemessig vekst i milliardærenes inntekter, samtidig som arbeiderklassen og middelklassen og de fattige i det globale sør har opplevd enorme tap i sin levestandard, men de kommer til å bli mye verre. Og dette var før krigen i Ukraina. Så allerede så snakker vi om hungersnød. Allerede så snakker vi om massedød på grunn av lockdown-politikken. Og så kommer det da en økonomisk verdenskrig og en krig i Ukraina på toppen av det, som først og fremst rammer Europa og det globale sør, fordi det blir ikke mat. Altså Joe Biden sier, vi må regne med at det blir matmangel. Vi må regne med at det blir matmangel. Og det er ikke folkene innenfor Beltway i Washington som kommer til å merke den matmangelen, det skal være klar over. Dette er det frykteligste angrepet på arbeiderklassen, middelklassen og de fattige som noen gang har skjedd i verdenshistorien. Og det er en total skandale
at det som kaller seg venstreside og arbeiderklassepartier og fagbevegelse og så videre, har latt dette foregå, og til og med aksepterer det, og prøver å bekjempe kritikken av det. Det er verre enn en i 1914, da den andre internasjonalen støtta krigsbudsjettene opp til den første verdenskrigen. Så det blir ille. Fordelaktig er at det faktisk for noen, for mange land eksisterer et alternativ. Og det er en grunn til at landene i Asia, Afrika og Latinamerika har vært veldig milde i kritikken av den russiske invasjonen. De er mot den, men samtidig så ser de at de er tjent med å slutte seg til den russisk-kinesiske, etter hvert indisk-iranske, pakistanske blokka, den eurasiske blokka, for der vil det være mulighet til å bygge opp et multipolært system med en ny verdensvaluta, gullbasert, oljebasert, gassbasert. Og inn i det ser vi også at oljestatene i Midtøsten kommer, Saudi-Arabia henger seg på, og så videre. Så det skjer spennende ting. Det systemet som er verst ute å kjøre, det er USAs vestlige system. Og de som kommer til å bli offret er europeerne. Den tyske forbundsdagen avviser vaksinetvang, men WHO har allerede fått aksept fra alle medlemsland i planen og har rett til å utlyse regjeringsmakt over alle land og folk ved pandemi, som jo de selv har definisjonsmakten over. Har det å nasjonalt si nei til vaksinetvang noen som helst betydning annet enn som propaganda, om alle medlemslandene allerede har gitt sin godkjennelse til WHO? Skulle ikke folket måtte godkjenne noe slikt som dette? Har regjeringen mandat til å inngå forhandlinger og gå avtale om noe slikt som dette? Rekker virkelig regjeringsmakten så langt? Dette er en sak som vi har tatt opp flere ganger i Steigan.no, men vi er omtrent alene om det i Norge. Det er faktisk sånn at WHO holder på med en møteserie og en prosess som går ut på at grunnloven til WHO, kan du si, eller kontrakten til WHO skal endres, sånn at WHO får fullmakt av alle sine medlemsland til å vedta hvilke tiltak 193 medlemsland skal følge ved den neste pandemien. Altså de kan vedta portforbud, masketvang, vaksinetvang, alt mulig sånt, og det kan vedtas av WHO, og statene, medlemslandene i WHO, vil være forpliktet til å følge det. Altså det er tilsidesettelse av alt som heter nasjonalt demokrati, og husk på at også WHO har mandat til å erklære pandemi. Så hvis de vil kontrollere verden, så kan de bare en, si nå er det pandemi, to, vi gir følgende ordre. Altså det er forslag oppe som behandles nå om å avskaffe demokrati i Norge og i resten av verden. Og typisk nok så er det ingen norske partier som tar opp dette her, og det møte som skal behandle traktaten er i august i år. Så det er veldig kort tid, og vi har ikke fått orientering om det fra regjeringen, og ingen av partiene har brydd seg om det. Så her haster det å reise en opinion. Som sagt har vi tatt opp mange ganger, men her toget kjører og ruller, så det er all mulig grunn til å rope varsko. Og de har naturligvis også sørget for at idiotiske medier sprer propaganda om at de som tar opp sånt, de er konspirasjonsteoretikere eller et eller annet. Men så folk går inn på WHOs egne nettsider. Dokumentene ligger jo der. Det er bare å lese. Hvis man kan lese et par setninger i sammenheng, så er det ikke veldig vanskelig. Det som er gjort foreløpig, og der har jo, det har jo vært en del, særlig norske jurister, med Hans Petter Graver i spissen, men også en del andre, sånn som filosofen Einar Øvrenge og andre, som har tatt opp de prinsipielle sidene ved dette her, og som har satt søkelyset på denne smittevernstaten vi har hatt i over 2 år, som ikke er avskaffet enda for øvrig, som har satt rettsstaten til side. Men nå skal altså dette opp på overnasjonalt plan, og da er det veldig viktig å stille de ansvarlige til ansvar. Altså,
lag åpne møter, inviter partilederne til å komme og svare på spørsmål. Lag demonstrasjoner. Man kan lage en happening foran Stortinget hvor de ansvarlige partilederne får fri mulighet til å si hva de har å si om dette. Dette ble gjort med en høring i forbindelse med en årsdag etter Libya-krigen. Der var det en del partiledere som stilte opp. Men i det hele tatt, man må ta i bruk alt det vi har fortsatt av demokratiske virkemidler til å få dette opp på dagsordenen. Og man må naturligvis også bruke det som er igjen av muligheter på sosiale medier, i avisene, gjennom organisasjonene osv. Dette må jo naturligvis folkerettsjurister ta opp, dette må fagforeninger, dette må alle mulige organisasjoner ta opp. Så det gjelder å bruke fantasien, og der er jeg helt sikker på at det er mange som har mange bedre forslag enn det jeg har. For folk har veldig mye fantasi når det først gjelder. Jeg sitter med følelsen av at vi vanlige mennesker blir motarbeidet og undergravd fra alle kanter, men har vanskelig for å identifisere trollet. Hva er dine tanker rundt dagens klassekamp? Hvem er aktørene? Hvem styrer? Ja, nei, altså, jeg kjenner igjen den følelsen. Altså, den følelsen av avmakt, fordi man ser at det skjer mye faenskap, men så lurer man på hvor kommer dette fra? Og det er slett ikke så lett å finne ut av. Hvis du bare er i en vanlig jobb, eller er på en skole, eller hva det måtte være. Men vi er så heldige i Steigan.no at vi har jobbet med dette her i mange år. Og vi har en del verktøy hvor vi kan finne ut av dette. Og du kan si overskriften på vår metode er følg penga. Altså, hvem er det som kontrollerer penga? Og det er faktisk ikke så veldig vanskelig å finne ut av, opp til et visst nivå. Det vi bruker ofte er børsopplysninger. Det er ikke minst da børsopplysninger fra USA. Det er særlig vestlig kapital vi har sett på. Og da er det å bare gå inn på, la oss si, man lurer på hvem er det egentlig som eier våpenindustrien. Nå ser vi at våpenindustrien gjør kjempemessige profitter. Aksjeverdien til Raytheon, som er bombeprodusent, har økt med 20% siden Ukraina-krigen startet. Hvem eier Raytheon? Da går man bare inn på, man kan gå inn på Yahoo Finance, eller man kan gå inn på Morningstar eller andre nettsteder som gir børsopplysninger. Og der ser man det. Og hvis man ser på våpenindustrien i Vesten totalt, så er det tre finansinstitusjoner som kontrollerer det meste. Det er BlackRock, State Street og Vanguard. Og hvis du går videre og ser på mediene i USA og Vesten, så er det BlackRock, State Street og Vanguard. Hvis du for eksempel ser på Schibsted-konsernet, som er Nordens største mediehus, så er det State Street som har 10% av aksjene, og resten er opp til 38%, Wall Street-selskaper. Så det gamle Blommenholm Industrier er nå i mindretall i forhold til Wall Street i Schibsted. Og Schibsted eier VG faktisk og masse andre mediekanaler og så videre i Norge. Så det er man det. Hvem eier Big Pharma? Det er de samme. Og sånn kan man ta område etter område, altså disse finansselskapene, de er blitt rike som troll. BlackRock, som er det største av dem, har nå en kapital til forvaltning på 10 000 milliarder dollar, altså ca. 10 i norske oljefond. I tillegg til det, så har de et finansieringsstyringssystem, som kalles Aladdin, som andre selskaper kan bruke. Og dette systemet har naturligvis BlackRock total innsikt i. Dermed så gjennom det har de ytterligere kontroll over 20 000 milliarder dollar. Så BlackRock har kontroll over en kapital som er større enn USAs årlige bruttonasjonalprodukt. En sånn gigant har vi aldri sett før i menneskehetens historie. Og det som
gjelder i tillegg, er at disse tre finansinstitusjonene også eier hverandre. Og det er også gjerne dem du finner som de endelige i kontrollen av for eksempel vindkraftindustri eller hva det måtte være. De er overalt. Men så, hvem kontrollerer dem? Det er ikke fullt så lett. Fordi mens de selskapene selv er børsnotert, og du kan se hva de holder på med, så er det ikke så lett å finne ut hvem er som har investert i dem. Men det BlackRock sa da de ble synlige for folk som oss, da, det var at det var de rikeste stiftelsene i USA, altså typen Ford Foundation, Carnegie og så videre, Rockefeller, som hadde investert i dem. Så de representerer gamle penger. Det er i veldig stor grad gamle penger som er samlet opp i disse finansfondene, og som, hvor de er de utøvende. Og for disse folkene og disse kapitalgruppene, altså de kan kjøpe regjeringer. Det er ikke noe problem i det hele tatt. De kan presse ut regjeringer. For eksempel BlackRock har nå vedtatt en plan hvor de skal bruke disse såkalte bærekraftmålene til å vurdere alle selskaper og land, og for den saks skyld personer i hele verden, om de lever opp til det BlackRock mener er bærekraftige handlinger, da, eller måte å oppføre seg på. Så her kommer det ting som ligner det kinesiske sosialkredittsystemet, hvor du får straff eller belønning, alt ettersom du, hvor lydig du er. Så ja, det er mulig å finne ut av. Det er slett ikke vanskelig, men sånn som Norsk Venstre side, som sier at den er mot kapitalismen, de har ikke oppdatert sin analyse siden utgangen av 70-tallet. Så på Norsk Venstre side vet man egentlig ikke hva man mener når man snakker om kamp mot kapitalismen. Man aner ikke hvem kapitalistene er, og man vet ikke hvor de investerer, eller hva den makten deres består i. Så det er helt, det er et museumsgjenstand, den analysen som ligger der. Men det går an å bruke verktøy fra Karl Marx, fra Lenins imperialisme og så videre, for å studere dette her. Men hele tiden faktabasert, kildebasert, ned på konkrete fakta som finnes i dagens verden. Hva synes du er beste taktikk i diskusjoner hvor motparten ikke er interessert i fakta, men bare slenger ut skjellsord, prøver å assosiere deg med folk du ikke har noe med å gjøre og så videre? Dette har blitt skremmende vanlig i dag, også fra profilerte samfunnsdebattanter som ikke er i stand til å føre normale, respektfulle diskusjoner. Hvordan diskutere med folk som bare vil ødelegge deg og få deg til å holde kjeft og være 100% lojal til den aksepterte linjen? Jeg pleier å tenke sånn at hvis jeg fører en diskusjon gjennom et dokument eller sosiale medier eller noe sånt, så prøver jeg å tenke meg at den jeg diskuterer med sitter tvers over bordet for meg i en kafé. For det er så veldig mye vanskeligere å opptre uhøflig og udannet hvis man sitter ved et kafébord. Det er så veldig mye lettere å være tastaturkriger, og veldig mange faller i den fella. Og en god del mennesker vil trekke deg ut på isen også, sånn at du også blir som dem. At du blir troll. Så det er mye bedre å svare høflig, og eventuelt trekke deg ut av diskusjonen hvis du ser at dette er verdiløst. Jeg blir skjelt ut hver eneste dag på nettet, og jeg blir også rost hver eneste dag på nettet. 24/7 kan du si. Hele tiden. Så er det noen som har noen sterke meninger om Pål Steigan. Jeg synes sånne diskusjoner er forholdsvis uinteressant. Det er et tema som opptar meg, men ikke så fryktelig mye. Og jeg går veldig sjelden inn i debatter i sosiale medier, for de fører som oftest ikke til noe særlig. Jeg prøver heller da å treffe folk. Og gjennom denne perioden hvor det omtrent har vært forbudt å treffe hverandre, så jeg har fått massevis av nye venner. Altså ikke bare som Facebook-venner, altså, men unge mennesker, litt eldre mennesker, folk som er mye yngre enn meg, altså, og gamle mennesker, som plutselig vil føre en samtale, og vi treffes og fører samtaler som ikke kontrolleres av disse gigantene som styrer de sosiale mediene.
Så vi skal bevare det menneskelige oss, vi skal bevare gleden, vi skal bevare entusiasmen, kjærligheten, og vi skal ikke la disse trollene ta oss heller. Da denne såkalte pandemien kom, og lockdown ble erklært i Norge i 2012, så leste jeg om igjen UNESCOs Neshornet, som er et sånt, ja, det er absurd teater. Men der var en fortelling om at alle mennesker frykta noen angivelige neshorn som skulle finnes i skogen utenfor landsbyen. De frykta så mye at de selv til slutt ble neshorn. Dette er et veldig godt bilde på det som har skjedd nå. Altså på en måte, folk er blitt neshorn. Folk er blitt redd for hverandre. Folk er redd for naboen. Folk er redd for å gi hverandre en klem. Altså, folk er redd for det menneskelige. Og det er selvsagt, det er også poenget. De skal frata oss det menneskelige. De skal frata oss gleden. De skal frata oss entusiasmen og den sosiale kontakten. Sosial distansering. Det er jo så asosialt som det går an å tenke seg. Så tenk på den måten. Bruk mye mer av tida på det som gir energi. Ikke bruk tid på det som stjæler energi. Og sånn hatutsagn og så videre, det stjæler energi. Kjærlighet, vennskap, et godt måltid, en god tur i skaven, det gir masse energi. Takk for oppmerksomheten. Takk til dere som har fulgt med hit. Og takk for den fantastiske oppslutningen vi har fått om Steigan.no i form av lesebrev, i form av applauser på nettet, i form av støtte på alle mulige måter, i form av økonomisk støtte, i form av forslag til hva vi skal gjøre, og naturligvis spørsmål som er sendt inn til redaksjonen. Vi er veldig glad for det, og jeg håper at dere fortsetter å lese Steigan.no. Vi skal prøve å leve opp til de høye forventningene vi vet dere har. Og vi kommer tilbake med mine nye ting etter hvert. Les Steigan.no, spre det til venner, og vær gjerne med som abonnent, så da får du det i e-postkassa hver morgen klokka 8. Og da har du en helt fersk dagsavis som på nettet slår aviser som Dagens Næringsliv og Nasjonen og så videre. I alle fall hvis vi skal tro selskapet Storyboard, som holder oppsikt med sånt. Takk skal dere ha, og på gjensyn.